du, skriv inn navnet ditt her og bli med på eventyret. Hvis du har brukt programmet før, kan du klikke på navnet ditt. Kom igjen nå! Ja! Dette er utrolig! Vi har jo bare vært borte i en uke, og når vi kommer tilbake står hele landet på hodet! Vi har vært på ferie i Oppsand Kaloppsands luftballong, og når vi kommer hjem, hva får vi høre? Ingenting får vi høre! Hva kan vi lese? Ingenting kan vi lese! Boka om allmannsland, der det stod om alle byene, er også tom! Der finnes det absolutt ingenting! Alt sammen er støvsugerens feil! Den hadde arbeidet så hardt å strøsere gryn at den hadde blitt allergisk mot elektrisitet og var nødt til å klippe over ledningen. Oho! Doktor Penicillin ga streng beskjed om at den måtte hvile, og da støvsugeren lå der og hvilte, kjedet den seg litt og bestemte seg for at den ville lese en bok. Den eneste boka den fant var sin egen bruksanvisning, og der sto det at støvsugere ikke kan fungere uten strøm. Støvsugeren ble sint på alle de dumme bokstavene og sugde dem i seg. Det føltes bra. Veldig bra, faktisk. Det føltes så bra at den bare fortsatte. Rundt og rundt i hele allemannsland. Til slutt hadde den fått i seg alle bokstavene. Og ikke bare bokstavene, men også hele språket. Vi måtte følge etter den for å klare å stoppe den, og det var ikke lett. Til slutt kom Oppsand på at vi skulle lage en lasso av en bindestrek, som vi kunne fange støvsugeren med. Etter at vi hadde bundet fast støvsugeren, ga vi den streng beskjed. Og den angret, i hvert fall litt. Men skaden i allemannsland var allerede et faktum. Se bare på alle de viktige skiltene. For eksempel skiltet til maleren. De er tomme, og det er jo ikke bra i det hele tatt. Så nå må vi arbeide for å få språket tilbake. Bli med oss rundt i allemannsland. Jo mer du får orden på, desto mer innhold får boka om allemannsland. Og desto mer blomstrer landet. Ja, hallo? Ring. Hva sa du? Grn. Her i Såsund kommer støvsugeren og ødelegger for folk når de snakker i telefonen. Den virvler bokstavene rundt i ledningen slik at ordene blir helt ubegriplige. Hjelp folk med å forstå hverandre ved å sette bokstavene riktig sammen til ordentlige ord. R, r, i, n, ja visst, ring! Ja? Hallo? Bur. Hva mener du? Rubb? B. R. Ja, du mener bur. Ja? Hallo? Mus. Hva sa du? Sm. U. Ja, mus. Ja, hallo? Gris. Hva mener du? Srig. G. I. Eller r. Å ja, du mener gris. Ja, hallo? Hallo? Bor.
Hva mener du? Dorb. B. R. D. O. Ja, visst. Bor. Ja, hallo? Bok. Hva sa du? Kob. B. K. Å ja, bok. Ja, hallo? Mus. Hva sa du? M. U. Å ja, mus. Dykkerdrakter. Vått. Dykkerdrakter. Sjøbunnen. Luftbrenner. Undervannsbåter. Ja, hallo? Fløyte. Hva? Nå forstår jeg. Fløyte. Ja, hallo? Tiger. Hva? Ritt. I eller irr. Ge. Ja visst, tiger. Ja, hallo? Søster. Hva sa du? Tresse? Søster. S. Ø. Eller ø. S. E. Å ja, du mener søster. Ja, hallo? Skål. Hva sa du? Losk. S-k-l. Å ja, du mener skål. Ja, hallo? Blyant. Hva mener du? Bantli? L. Y. Å ja, du mener blyant. Ja, hallo? Lugg. Hva? Gulg. Lugg. L. U. Ja visst, lugg. Ja, hallo? Fil. Hva? Å ja, fil. De byttet bilene ut med undervannsbåter og ble boende i husene sine som før. Vått. De måtte selvfølgelig skaffe seg dykkerdrakter, sånn som man kan gå nede på sjøbunnen med. Luftbrønner. De byttet bilene ut med undervannsbåter og ble boende i husene sine som før. Ja, hallo? Hva? Drisan? N. A. Eller A. S. I. Eller I. D. A. Eller A. R. A. Eller N. S. D. Nei, nå gir jeg opp. Ha det!
Ja, hallo? Hva? Sembin? B. E. Eller E. N. Nå forstår jeg. Bensin. Ja, hallo? Hva sa du? Pele? E. Ja, visst. Eple. Ja, hallo? Hva mener du, tøllesikure? Rr. Rr. U eller L. L. E. S. K. T. R. Å ja, du mener rulleskøyter. Ja, hallo? Hva? Gym? I. Å ja, mygg. Ja, hallo? Hva sa du? Kralluke? R. U. Eller U. L. L. E. Å ja, du mener rullekake. Ja, hallo? Hva mener du? Kerki? R. E. Eller E. K. K. I. Eller I. I. Ja, visst, kirke. Ja, hallo? Hva mener du? Klabanin? K. L. A. Eller B. I eller I. A eller B. L. L. N. Jeg skjønner ingenting. Ha det! Ja, hallo? Hva mener du, snileppa? L. E. Eller E. E. Eller E. Eller app. I. Eller I.
A, A eller A. Nei, dette skjønner jeg ingenting av. Ha det! Ja, hallo? Hva mener du? Glens? L, E, eller E, eller Æ, eller Æ-ke. N, E, eller E. Nå forstår jeg. Snegl. Nå har du fått orden på det meste I denne byen, og innbyggerne kjempefornøyde. Du kan fortsette å hjelpe til her senere hvis du vil, men nå det kanskje noen som trenger deg et annet sted. Tikketak, tikketak, her kommer Petter Post I natt. Tikketak, tikketak, dansende på togklak. I sin gule frakk, tikketak. Tuteldi, tuteldi, her kommer Selma Selleri. Tuteldi, tuteldi, I et kjøtt med broderi. Danser hun forbi tutti, trimmat fram, trimmat fram. Der titter Gabriel Gressløk fram. Trimmat fram, trimmat fram. Lua rød som hanens kam. Buksa grå slam, trim fram. Tick-tack, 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 tick-tack. Cecilie fisker. Hva gjør hun? Fisker, fisk. Hvem? Cecilie. La oss se. Hva det hun gjør? Fisker. Generalen sover. Hvem? Generalen. Hva gjør han? Sover. Vent litt nå. Hva det han gjør? Sover. Grosserer gryn. Ligger. Hvem? Grosserer gryn. Hva gjør han? Ligger. Ble dette riktig? Hva det han gjør? Ligger. Zakarias står. Hvem? Zakarias. Hva gjør han? Står. La oss se. Hva det han gjør? Står. Frøken hit og dit ler. Hvem? Frøken hit og dit. Hva gjør hun? Ler. Ble dette riktig? Hvem det som gjør noe? Frøken hit og dit. Cecilie fisker. Hvem? Cecilie. Hva gjør hun? Fisker. Ble dette riktig? Hvem det som gjør noe? Cecilie. Vannkrana. Såsundsjøen. Petter Pastinaks. Vannkrana. Renne. Gåsa. Spiser. På månen. Hva gjør den? Spiser, spi... Hvor? På månen. Hvem? Gåsa. La oss se. Hva det den gjør?
spiser. Baker bolling, raper bak døra. Hvem? Baker bolling. Hva gjør han? Raper. Hvor? Bak døra. Vent litt nå. Hvor gjør han det? Bak døra. Katten sager på månen. Hvem? Katten. Hva gjør den? Sager. Hvor? Kråka. På månen. Vent litt nå. Hvem er det som gjør noe? Katten. Baker bolling, jogger under teppet. Hvem? Baker bolling. Hvor? Jogger. Prøv en gang til. Under teppet. Hva gjør han? Jogger. La oss se. Hva er det han gjør? Jogger. Mormor sitter bak døra. Hva gjør hun? Sitter. Hvor? Bak døra. Hvem? Mormor. Ble dette riktig? Hvor gjør hun det? Bak døra. Katten jogger i karusellen. Hva gjør den? Katten. Ikke helt riktig. Jogger. Hvor? I karusellen. Hvem? Katten. La oss se. Hvem er det som gjør noe? Katten. Nå ligger halve byen under vann. Såsundsjøen. Nå ligger halve byen under vann. Petter Pastinak. Bukken puster høyt i bilen. Hva gjør den? Hvor? Hvem? Hvordan? Ble dette riktig? Hvor gjør den det? I bilen. Kaninen rydder klossete under benken. Hvem? Hvor? Hva gjør den? Hvordan? Ble dette riktig? Hvor gjør den det? Under benken. Papegøyen drømmer hurtig i butikken. Hvordan? Hvor? Hvem? Hva gjør den? Vent litt nå. Hvem er det som gjør noe? Papegøyen. Munken roper feigt rundt bålet. Hvordan? Hvem? Hvor? Hva gjør han? Ble dette riktig? Hvem er det som gjør noe? Munken. Bukken drømmer sint i bilen. Hva gjør den? Hvordan? Hvor? Hvem? Ble dette riktig? Hvordan gjør den det?
sint. Heksa flyr lenge rundt bålet. Hvem? Hvor? Hva gjør hun? Hvordan? Ble dette riktig? Hvem er det som gjør noe? Heksa. Nå har du fått orden på det meste i denne byen, og innbyggerne er kjempefornøyde. Du kan fortsette å hjelpe til her senere hvis du vil, men nå er det kanskje noen som trenger deg et annet sted. Løtt matrosen seiler i havn, og i Åsgård strand stiger han i land. Møter der en gammel smed, hei å, som tiden går. Hamrer du som før i din smie, seiler du som før i din båt. Matrosen seiler i havn, og i Åsgård strand stiger han i land. Møter så en fisker der, hei og hå, som tiden går. Møter du som før din not, seiler du. Matrosen seiler i havn, og i Åsgård strand stiger han i land. Møter der en han har kjær, hei og hå, som tiden går. Danser du som før bort på låven, seiler du som før i din båt. Sovebyen Dormsund får ikke sove, fordi støvsugeren har sugde seg ordene i drømmene deres. Han som har et spørsmålstegn på senga, vil drømme spørsmål. Og han som har et punktum på senga, vil drømme utsagn. Spørresetninger og utsagnsetninger ser jo ikke helt like ut, eller hva? Hjelp dem å få sove en av gangen ved å dra ordene til drømmebobla og legge dem i riktig rekkefølge. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Hjelpe meg med å drømme et spørsmål. Ler groserer gryn. Ler groserer gryn. Hjelp meg med å drømme et utsagn. Groserer gryn. Ler groserer gryn. Ler. Hjelp meg med å drømme et utsagn. Ligger. Cecilie. Cecilie ligger. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Cecilie ligger. Ligger Cecilie. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Generalen. Fisker. Fisker generalen.
Hjelp meg med å drømme et utsagn. Generalen fisker. Generalen fisker. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Zakarias gråter. Gråter, Zakarias. Hjelp meg med å drømme et utsagn. Gråter, Zakarias. Zakarias gråter. Hjelp meg med å drømme et utsagn. Ler. Generalen. Generalen ler. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Generalen ler. Ler generalen. 17. Søvnige syver. Trøtt. 17. Krutt. Trutt. Hjelp meg med å drømme et utsagn. På taket. Magister Sæter. Leker. Magister Sæter leker på taket. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? På taket. Magister Sæter. Leker. Leker Magister Sæter på taket. Hjelp meg med å drømme et utsagn. Under trappa. Mormor klatrer. Mormor klatrer under trappa. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Mormor klatrer under trappa. Klatrer mormor under trappa. Hjelp meg med å drømme et utsagn. Under teppet. Gåsa jogger. Gåsa jogger under teppet. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Under teppet. Gåsa jogger. Jogger gåsa under teppet. Hjelp meg med å drømme et utsagn. Bak døra blunker katten. Katten blunker bak døra. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Blunker katten bak døra. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Under teppet. Magister Sæter. Magister Sæter. Raper. Raper Magister Sæter under teppet. Hjelp meg med å drømme et utsagn. Magister Sæter raper under teppet. Magister Sæter raper under teppet. 17 personer skyter salutt. Søvnige syver. Trøtt. 17 personer skyter. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Puster borgermesteren lenge i regnet. Hjelp meg med å drømme et utsagn. B-
Borgermesteren puster lenge. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Forsøk igjen. Flyr munken mykt under teppet. Hjelp meg med å drømme et utsagn. Munken flyr mykt under teppet. Hjelp meg med å drømme et utsagn. Trollet kryper feig. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Kryp. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Drømmer. Kan du hjelpe meg med å drømme et utsagn? Konduktøren drømmer trist på kjelken. Hjelp meg med å drømme et utsagn. Kaninen rydder. Kan du hjelpe meg med å drømme et spørsmål? Rydder kaninen stille i hagen. Nå har du fått orden på det meste i denne byen, og innbyggerne kjempefornøyde. Du kan fortsette å hjelpe til her senere hvis du vil, men nå det kanskje noen som trenger deg et annet sted. Mangler det en Inn i skogen skal vi gå. Tre små jordbær på et strå. Inn i skogen skal vi gå. Tre små jordbær på et strå. Inn i skogen skal vi gå. Tre små jordbær på et strå. Inn i skogen skal I min drøm mangler det en L. Lire, lire, lure. Seile til en hule. Lire, lire, lure.
seile. I min drøm mangler det en mm. Når mannen I månen skal ut og gå, tar han månen. I min drøm mangler det en I, eller I. Sipe, lipe, lakrispipe. Seile jorden rundt I snipe. Sipe, lipe, lakrispipe. I min drøm mangler det en O. Eller O. Prima lær, prima sko. De laget borti mo. Prima lær, prima sko. De laget borti mo. I min drøm mangler det en å. Du kan snøen måke. Jeg vil stupe krå. Søvnløshet. Syvsovertorget. I min drøm mangler det en Hoppe, hoppe, langbukk, hele veien lang. Hoppe, hoppe, langbukk, hjem. I min drøm mangler det en p. Lapprika, paprika, pudding på stei. Når jeg blir stor, skal jeg spille. I min drøm mangler det en t. Hun og katt og rotte. Leker sisten I en grotte. Hun og katt og rotte. I min drøm mangler det en d. Dinkeli dunkeli døye heter en grønn papegøye. Dinkeli dunkeli. I min drøm mangler det en v. Hva det som båter flyter på? Jo, vannet. Vannet. Det bare vannet. Hva det som båter flyter på? Jo, vannet. Vann. I min drøm mangler det en k. Kringel, krangel, kråkes. Hyggelig og råkes. Husene og trærne ser også ut som de sover. Syvsovertorget. I min drøm mangler det en e, eller e. Her danser en araber med en kjempekandelaber. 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 Her danser en araber med en kjempe. I min drøm mangler det en æ. Ære. Være, pirum, parum. Ære, pære, pirum, paff. Ære, være, pirum, parum. Ære, pære, pirum, paff. Ære. I min drøm mangler det en A. Abrakadabra, lakriskaramell. Danser rundt som en karusell. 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 Abrakadabra, lakriskaramell. I min drøm mangler det en U. Ule, gule, kule. Sluke, smitt og smul. Ule, gule, kule. Sluke, smitt og smul. Ule. I min drøm mangler det en K. Carmen campet I Kalkutta. Spiste mat med cowboygutta. Carmen campet I Kalkutta. Spiste mat med cowboygutta. Carmen campet I Kalkutta. I min drøm mangler det en E, eller E.
Her danser en araber med en kjempekandelaber. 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 Her danser en araber med en kjempe... I min drøm mangler det en æ. Ære, være, pirum, parum. Ære, pære, pirum, paff. Ære, være, pirum, parum. Ære... I min drøm mangler det en A. Abrakadabra, lakriskaramell. Danser rundt som en karusell. Abrakadabra, lakriskaramell. Danser rundt som en karusell. Abrakadabra, lakriskaramell. Danser rundt som en karusell. Abrakadabra, lakriskaramell. I min drøm mangler det en U. Ule, gule, kule. Sluke, smitt og smul. Ule, gule, kule. Sluke. I min drøm mangler det en K. Carmen campet i Kalkutta. Spiste mat med cowboygutta. Carmen. Kjempet i Kalkutt. I min drøm mangler det en E, eller E. Her danser en araber med en kjempekandelaber. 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 Her danser en araber med en I min drøm mangler det en æ. I min drøm mangler det en e, eller e. Her danser en araber med en kjempekandelaber. Her danser en araber med en kjempekandelaber. Her danser en araber med en kjempekandelaber. Her danser en araber med en I min drøm mangler det en æ. Ære, være, pirum, parum. Ære. Pære, pirum, paff. Ære, være, pirum, parum. Ære, pære, pirum, paff. Ære, være, pirum, parum. Ære, pære... I min drøm mangler det en... Mangler en E, eller E. Her danser en araber med en kjempekandelaber. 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 Her danser en araber. I min drøm mangler det en æ. Ære. Være, pirum, parum. Ære, pære. Nå har du fått orden på det meste I denne byen.
og innbyggerne kjempefornøyde. Du kan fortsette å hjelpe til her senere hvis du vil, men nå det kanskje noen som trenger deg et annet sted. Han drømte om en sukkerbete som levde et dobbeltliv. På dagen var den bare søt, og på kvelden var den detektiv. Snille, søte sukkerbete, har du sett min søster Grete? Grønne øyne, gule klær, ti fingre og ti tær. Snille, søte sukkerbete, kom og hjelp meg lete. Tau. Tak. Et. Et. Tak. Pokal. En. En. Pokal. Øye. Et. Et. Øye. Vase. En. En. Vase. Melon. En. En melon. Hane. En. En hane. Hai. En. En hai. Blad. Et. Et blad. Rosinene. Gubber. Bomullsdotter. Flere rop. Flere rop. Flere lam. Flere lam. Mange fisk. R. Mange fisker. Flere park. R. Flere parker. To skrik. To skrik. Mange karamell. R. Mange karameller. Tre torg. Tre torg. Mange mus. Mange mus. To lås. R. To låser. Der kalles fremover tilbake. Gubber. To vint. To vintrer. Flere grein. Flere greiner. Mange hav. Mange hav. Flere rop. Flere rop. Flere katter. Flere katter. Sju tulipan. Sju tulipaner. Mange fing. Mange fingrer, to prest. To prester, tre ekorn. Tre ekorn. Nå har du fått orden på det meste i denne byen, og innbyggerne kjempefornøyde. Du kan fortsette å hjelpe til her senere hvis du vil, men nå det kanskje noen som trenger deg et annet sted. Det var så morsomt, jeg måtte flire. Det kom en trekantet gubbe inn. Han hadde tre sko og barkeslire, og hatten kantet med pølseskinn. Han satte seg på en krakk i kjøkkenet og dro fra lomma sitt munnspill opp. Han spilte opp slik at allting danset med larm og skrammel og tjo og hopp. Det var så morsomt, jeg måtte flire, så ble han borte i en salutt.
Og allting danset i vei med gubben Så hele kjøkkenet ble tomt til slutt Det en tidssynen døpte hente Men jeg ble sittende der jeg var Først ble jeg morfar, så ble jeg farfar Så ble jeg farfar, fars, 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 far Erter og smuler, tre hvite Fugler, smuler, fugler Erter og smuler, tre hvite fugler Verpe tre egg ved en Låvevegg, egg, låvevegg Verpe tre egg ved en låvevegg Ett ble en høne, ett ble en spurv, ett forsvant I kalopsans. Kurv, spurv, kurv. Ett ble en høne, ett ble en spurv, ett forsvant I kalopsans kurv. Til Paris, skal vi ride på en... Frosk, gris, Paris, gris. Til Paris skal vi ride på en gris. Det kan ta noen år, men jeg tror nok at det... Går, år, går. Det kan ta noen år, men jeg tror nok at det går. Over stokk, over stein, humper vi I sol og... Regn. Stein, regn. Over stokk, over stein, humper vi I sol og regn. Og når vi kommer dit, får vår gris en... Sukkerbit, dit, sukkerbit. Og når vi kommer dit, får vår gris en sukkerbit. Men når vi kommer hjem, da klokken kvart på... Fem. Hjem, fem. Men når vi kommer hjem, da klokken kvart på fem. Hva skal vi gjøre? Bite I kongens. Hår. Øre, gjøre, øre. Hva skal vi gjøre? Bite I kongens øre. Sitte og lese på kongens. Nese, lese, nese. Sitte og lese på kongens nese. Ride ranke på kongens. Lanke, ranke, lanke. Ride ranke på kongens lanke. Knekke nøtter på kongens. Føtter, nøtter, føtter. Knekke nøtter på kongens føtter. Spise vafler med kongens. Gaffler. Vafler, gaffler. Spise vafler med kongens gaffler. Fly med drage på kongens. Mage. Drage, mage. Fly med drage på kongens mage. Spise bær på kongens. Tær. Bær, tær. Spise bær på kongens tær. Uliksund. Uliksund. I Uliksund en firkant. Syk, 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 syk. Rund. Uliksund, rund. I Uliksund. Der har ringer fire kanter. Diamanter. Kanter, diamant. De flintskallede har lokker. Alle barna går med.
stokker, lokk. Men ellers det meste, kjære, som det pleier. Være, kjære, være. Blunn. Blunn, uliksund. Der stygge jenter skjønne. Grønne. Skjønne, grønne. Der skinner sol. Tyttebær. Vatten, natten, vatten. Men ellers det meste, kjære. Være, kjære, vær. Jo. Får, går, får. Ett får og to får, og så et lite lam. Program, lam, program. Månen, den. Seng, eng, seng. Snekkeren og bakeren og skrett. Natt, katt, natt. Sola. Gjør, bør, gjør. Det ingen. Besvær, her, besvær. Sola den skinner på. Pine, rullgardine, pi. Klokka blir ett. Over, sover, og. Husene har dører i stedet for vinduer, og vinduer i stedet for dører. Uliksund. Tromme på min tromme. Rebbeten ligger i messingskål. Minne sin ungdom bland dill og kål. En harlekin. Nå har du fått orden på det meste i denne byen, og innbyggerne kjempefornøyde. Du kan fortsette å hjelpe til her senere hvis du vil, men nå det kanskje noen som trenger deg et annet sted. I Indias land bak Himalayas rand, der hender det underlige ting dan og vann. Der bodde en trollmann, han trollet slik du, at 8 ble 19 og 19 ble 7. Han trollet det slik at et fjell kunne bli, til fødselsdagskake med kremfløte i. Så vannet som rant i en flod 1, 2, 3 ble omgjort til både kaffe og te. Han troller i trollet det også slik at en pære så ut som en staselig fregatt. Så stjernene regnet som gull ned mot strand, og månen falt ned som en ost i hans hand. Og
keiseren av Kina, han sa litt bardus. Men ingen kan gjøre seg om til en brus. Aha! Ropte trollmannen. Da se på min kraft. Og simsalabim ble han til et glass saft. Men sola hang hett over åker og eld, og trollmann ble tørst, og han drakk opp seg selv. Det var jo et misstag som du nok forstår, og det har han angret i 700 år. Jeg liker korte lyder. Brønn. Brun. Skule. Skulle. Full. Ful. Os. Oss. Ran. Rann. Sil. Sill. Søt. Søtt. Vanne. Vane. Bit. Bitt. Av og til. Neppesund. Alle mann. Nøtt. Gris. Mil. Kveld. Klut. Rygg. Skill. Sag. Blæ! Skill. Sag. Skule. Dytt. Mus. Stygg. Fat. Klasse. Bitt. Rot. Skap. Mus. Mus. Skap. Mus. Skap. Mus. Skap. Hopp. Prat. Neppesund er en stor by. Neppesund. Nam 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 n
Nå har du fått orden på det meste i denne byen, og innbyggerne er kjempefornøyde. Du kan fortsette å hjelpe til her senere hvis du vil, men nå er det kanskje noen som trenger deg et annet sted. Krakkel, spektakkel, kusiner fra liene, henger og slenger i stuegardinene. For hei og hå i gardinene, det blå. Krakkel, spektakkel, hva tenker du på? For hei og hå i gardinene, det blå. Krakkel, spektakkel, hva tenker du på? Zakarias bor her i Neppesund. Han elsker å fundere på ord og lage lange ordfletter. Men det får han ikke gjort nå, for støvsugeren har sugd opp alle ordene. Nå vil støvsugeren levere ordene tilbake, men du må hjelpe Zakarias med å plassere dem i riktig rekkefølge, slik at de danner en ordflette. Når du vil høre hele ordfletta, klikker du på fuglene. Hus. Stein. Hus. Stein. Skifer. Stein. Skifer. Skifer. Stein. Stein. Hus. Hus. Tak. Tak. Hus. Tak. Hus. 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 Tak. Tak. Stein. Stein. Tak. Skifer. Skifer. Stein. Toppers! Hus. Tak. Tak. Skifer. Skifer. Stein. Leke. Tøy. Tøy. Leke. Tøy. Sko. Tøy. Sko. Vann. Sko. Vann. Vann. Sko. Tøy. Tøy. Sko. Leke. Leke. Vann. Vann. Leke. Bokstav. For. For. Bokstav. Lyd. Bokstav. Lyd. Bølge. Lyd. Bølge. Ja, nå vet jeg det! For. Bokstav. Bokstav. Lyd. Lyd. Bølge. Snø. Hvit, snø, hvit, hvit, snø, snø, påske, påske, snø, løk, hvit, løk. Nå har jeg det! Påske.
bil. Vei, bil, vei, spor, vei, spor, hus, spor, hus, hus, spor. Vei, vei, bil, bil, vei, hus, hus, bil. Ja, nå vet jeg det! Hus. Ride, støvel, ride, støvel, lær, støvel, lær, snor, lær, snor. Kusine praline. Tårnhus. Sykkel. Rot, gir, sykkel, gir, stang, selleri, stang, rot, selleri, rot. Hurra! Sykkel, gir, stang. Tre, kubbe, lys, kubbe, lys, kilde, vann, kilde, vann. Nå har jeg det! Tre, kubbe, kubbe, lys, kilde, vann. Gress, strå, kurv, strå, kurv, stol, kurv, bein, stol, bein. Ja, nå vet jeg det! Gress, strå. Land, fast, tur, land, tur, marsj, tur, marsj, tro, marsj, tur, marsj, land, fast, land, tro, fast. Toppers! Tro. I rullegardinen er det et lite hull, og hvis man titter ut om kvelden, kan man se stjernene. Noen hus i Neppesund er lang. Skole. Fri. Skole. Fri. Minutt. Fri. Viser, minutt, viser. Verk, viser, sted, verk, sted. Toppers! Skole, fri, fri, minutt. Pulver, smekk, kaffe, pulver, kaffe, kjele, kaffe, kjele, dress, bukse, smekk, bukse, smekk. Flaske, hals, flaske, smykke, hals, smykke, stein, smykke,
stein, mur, stein, mur, mur, stein, stein, mur, smykke, smykke, hals, hals, flaske, flaske, vann, vann, flaske. Student, reise, student, feber, reise, feber, feber, reise, reise, feber, student, student, reise, lege, lege, student, feber, reise, reise, student, student, reise, lege, lege, dyr, dyr, lege. Feber, reise, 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 feber, tog, student, tog, tog, reise. Toppers! Dyr, lege. Snø, snø. Smak, spor, snø, spor, løs, spor, løs, løs, spor, spor, snø, snø, spor. Hvit, hvit, snø, løk, smak, løk, smak. Smak, hvit, løs, hvit, løs, spor, løs, spor, spor, snø. Smak, løk, hvit, hvit, smak, smak, løs. Spor, løs, snø, snø, spor. Løk, hvit, løk, løk, smak. Zacharias bor her i Neppesund. Han... Snø, løs, spor, spor, snø. Spor, løs, snø, snø, spor. Hvit, løk, hvit, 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 løk, løk, smak. Løs, snø, spor, smak, løk, løk, hvit, hvit, løk, snø, snø, hvit, løs, løs, snø, spor, spor, løs, hurra! Spor, løs, løs, snø.
farge. Vann, vann, farge, stift, farge, stift. Blokk, stift, blokk. Fløyte, blokk, fløyte, spill, fløyte, spill. Stift, blokk. Stift, farge, farge, blokk, vann, vann, farge, vann, farge, vann, farge, stift, stift, farge, stift, stift, blokk, blokk, fløyte, fløyte, blokk, fløyte, fløyte, spill, vann, farge, farge, stift, blokk, fløyte, fløyte, spill, blokk, blokk, vann, fløyte, blokk, fløyte, spill, fløyte, spill, spill, vann. Ja, nå vet jeg det! Blokk, fløyte, fløyte, spill. Flokk. Dyr, flokk, dyr, lege, dyr, lege. Lam, lege, dyr, dyr, flokk. Flokk, dyr, unge, unge, flokk, lam, lam, unge, kopp, kopp, lam. Nå har jeg det! Kopp, lam, lam, unge, unge, flokk, flokk, dyr, dyr, lege. Mur, stein, mur, tak, stein, tak. Spade, tak, spade. Spade, kake, tak, kake, ku, spade, ku. Ku, ku, spade, kake, kake, spade, ku, tak, ku, ku, kake, kake, spade, tak, stein, mur,
ku. Kake, ku, spade, kake, spade. Mur, spade, stein, mur, tak, stein, tak. Ku, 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 kake. Kake, kake, ku, kake, kake, spade. Stein, mur, tak, mur. Stein. Mur, spade, mur, mur, tak. Tak. Spade, tak, stein, tak, stein, stein, mur. Toppers! Ku, kake, kake, spade, spade, tak, tak, stein, stein, mur. Bor. Bein, bor, bein. Bad, bein, bad, kar, bad, kar. Troll, kar, troll, stue, troll, stue. Stue, kar, stue, stue, troll. Troll, kar, troll. Troll, stue, bor, bor. Bein, bein, bor, bor, bad. Troll, bad, troll, troll, kar, kar, stue, bein. Bein, bor, bein, bein, bad. Bad. Bein, troll, troll, bad, bad, kar. Bad, bein, bad, troll, bein, troll, kar, kar. Stue, troll, stue, kar, bad, kar. Kar, kar, bad, stue, troll, bein, bor, stue, stue, bein, bor, bein, kar, kar. Bein, bein, kar, bor, bor, stue, troll, troll, stue. Bad, kar, bad, bad, kar. Bein, bein, bor, bein, bor, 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 bein, stue, stue, troll, troll, bad, bad, troll. Bad. Troll. Bad. Kar. Kar. Stue.
Stue. Stue. Stue. Kar. Stue. Stue. Bor. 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 Stue. Bor. Bor. Bein. Bad. Bein. Bad. Troll. Troll. Kar. Troll. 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 Kar. Troll. Kar. Stue. Bor. Stue. Bor. Bein. Bor. Bein. Bad. Bein. Bad. Troll. Bad. Troll. Kar. Troll. Kar. Stue. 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 Bor. Troll. Bad. Bad. Kar. Bein. Bein. Bad. Troll. Bor. Troll. Troll. Bein. Stue. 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 Bor. Bor. Stue. Troll. Troll. Bein. Troll. Bein. Bad. Bein. Bad. Kar. Bad. Kar. Stue. Kar. Stue. Bor. Stue. Bor. Stokk, rose, stokk, rose, knopp, rose, knopp. Knopp, rose, rose, knopp, stokk, stokk, rose, skyting, knopp, knopp, rose, rose, stokk, stokk. Takt, takt, stokk, marsj, marsj, takt. Hurra! Marsj, takt. Spade. Tak. Spade, tak. Spade, spade, kake. Kake, spade, lampe. Tak, lampe, skjerm. Lampe, skjerm. Vegg, skjerm, vegg. Ja, nå vet jeg det! Kake, spade. Rabarbra. Suppe, rabarbra, tallerken, suppe, tallerken, hylle, tallerken, hylle, plass, hylle, billett, plass, billett. Hurra! Rabarbra, suppe. Blokk, fløyte, blokk, spill, fløyte, spill. Vann, spill, vann, farge,
vann, farge, stift, farge, stift. Topp! Nå har du fått orden på det meste i denne byen, og innbyggerne er kjempefornøyde. Du kan fortsette å hjelpe til her senere hvis du vil, men nå er det kanskje noen som trenger deg et annet sted. Ja, det var bakebolling hadde i byen, kransekaker lagd av gryn, og der bodde han med Margarete Melis. Der la bolling og skulle sove i sin kransekak-alkove, mens deiene de hevet etter ham. Bolling glad og yr gikk hver dag til sin komfyr for å tenne opp med skåns og salte stenger. Veide opp en alen lang til en passe vinerstang som holdt til 687 soldater. Margarete hun sto i, hun var flittig som en bi med å prikke sine frokostvetekaker. Hver en morgen klokka seks sto hun opp og bakte kjeks og penslet franske brød til bakerbolling. Hun tjente der som livets brød 48 sesamfrø, og til jul fikk hun et smultringhull i gave. Når om kvelden hun ble trøtt, så vår Margarete søtt i en sukkerskål med skjeen under øret. Bakerbolling klatret opp på sin høye kokostopp, og der nøt han roen i naturen. Sola sank så rund og rød som et tyttebær på brød, og på himmelen der hang månen som et kremhorn. Klatre ned du bakerfar, det er sent og vinden tar, du kan bli forkjølt i alle dine tær små. Da han endelig kom ned, fikk hans nese ikke fred, og av medisinen ble han bare verre. Nå er bakerbolling død, han har brent seg på et brød, og her ligger han begravet i en melhaug. Margarete en tåre gråt, bollingsbåret den ble våt, og så la hun ned en krans av bitre mandler. Bakeriet ble lagt ned, ingen kake mer å se, Margarete hun har sluttet sin servering. Margarete gikk på dagen med en gris av marsipan i en vogn av mandel, kjeks og etestenger. Bakerbolling bakeri bodde så en bok fikk i, og der sang han denne sang om bakerbolling. Men en klar desembernatt så kom Bollings lussekatt og tok bokfinken som sang om bakerbolling. Gate, kone, nese. Sykkel, bonde, røver. Sofa, skjære, smultring. Rute, flaske, skorstein. Kaffekopper, vekkerklokke, torsdagsturer. Høne, gulrot, maten. Messingbjeller, lørdagskvelder, asfaltgater. Samsun. Samsun.
Gramofon, kantarell. Havfrue. Firrere. Sjuere. Havfrue. Kantarell. Gramofon. Havfrue. Havfrue. Harmoni. Marsipan. Paraply. Hagekarneval. Kakelotteri. Brilleetui. Sjuere. Reddiker. Firrere. Gitar. Sitron. Banan. Hagekarneval. Kakelotteri. Julemarsipan. Lærere. Firrere. Futteral. Futteral. Reddiker. Sjuere. Firrere. Reddiker. Langs elva går hovedgata Den gylne middelvei fram til Det gylne middeltorget. Samsun. Langs... Nå har du fått orden på det meste i denne byen, og innbyggerne er kjempefornøyde. Du kan fortsette å hjelpe til her senere hvis du vil, men nå er det kanskje noen som trenger deg et annet sted. Hvis jeg ble prins diddle-diddle i dette nå, jeg skulle 7 diddle-diddle tjenere få. En koker grøt diddle-diddle, en baker brød. En melker kyr, diddle-diddle, en sår noen frø. En bygger hus, diddle-diddle, en river ned. En dikter sang, diddle-diddle, jeg synger med. Skogen grønn, diddle-diddle, havet blått. Danse mitt hoff, diddle-diddle, danse mitt slott. Samsun får ikke sunget rimesangene sine, fordi støvsugeren har suget seg alle rimeordene og blåst dem ut igjen i helt feil rekkefølge. Du må høre nøye på dirigenten. Deretter klikker du på alle sangerne som har ord som rimer på det dirigenten sier. Når du har funnet de riktige rimene, får de sangene sine tilbake.
ass. Has, bras, ras, vas, stas, mas. Mas, ras, has, vas, bras, stas. Ag. Dag, nag, jag, fag, lag, sag. Sag, dag, jag, lag, fag, nag. Y. Ry, fi, ly, sy, by, ny. Ry, by, sy, fi, ny, ly. Å. Gå, få, så, på, tå, nå. På, så, gå, tå, nå, få. Ak. Vak, rak, mak, bak, sak, tak. Tak, rak, bak, sak, mak, vak. Ill. Smil, mil, pil, bil, fil, sil. Il, sil, pil, fil, bil, mil, smil. All. Hal. Tal, dal, gal, sal, mal. Al, dal, hal, tal, sal, gal, mal. Ok. Tok, kok, klok, bok. Krok. Klok, bok, tok, kok, krok. Kløv. Kari Passeli. Ubb. Rubb. Knubb. Skrubb. Lugg. Stubb. Klubb. Subb. Knubb. Klubb. Subb. Skrubb. Rubb. Stubb. Und. Lund, sunn, blund, hund, stund, rund. Blund, hund, sunn, stund, rund, lund. Åk. Måk, språk, ståk, kåk, pisk. Bråk. Våk, språk, kåk, måk, våk, bråk, ståk. Ød. Nød, rød, død. Brød, glød, bød. Nød, bød, glød, rød, brød, død. Ag. Dag, gnag, fag, klag, slag, drag. Gnag, klag, slag, dag, drag, fag. Ikk. Klikk. Klikk. Drikk, hikk. Tikk. Kvikk. Blikk. Drikk, blikk, kvikk, tikk, hikk, klikk. Att. Ratt. Hatt. Glatt. Pisk. Pisk, skatt, spratt, fnatt, skatt, ratt, spratt, glatt, fnatt, hatt. Ett. Spett, lett, svett, svett, vett, mätt, fett. Brett, mett, svett, fett, lett, spett. Verken tårer eller latter har, verken hjerte eller spar. Kari Passel.
Loks og... Rød... Tra... Nå har du fått orden på det meste i denne byen, og innbyggerne er kjempefornøyde. Du kan fortsette å hjelpe til her senere hvis du vil, men nå er det kanskje noen som trenger deg et annet sted. Klipp, klipp, sier saksen. Trypp, trypp, sier doksen. Hei på deg, det sier jeg, men ingenting sier laksen. Magister Seter klatrer ned fra sitt 7-etasjes kateter. Oi, her var det tomt. Men du kan kanskje hente noe fra krakkelsiden vår på internett. Såsund er en sjøby som ligger ved Såsundsjøen i Allemannsland. Ja, den ligger både ved og i sjøen, som dere kanskje vet. Nå ligger halve byen under vann. Det er Peter Pastinaks skyld. Han glemte å stenge vannkranen på badet da han skulle på ferie. Han glemte å dra opp proppen og bare hastet av gårde for å rekke dampskipet, og vannet begynte å renne over. Det fylte hele huset og rant gjennom nøkkelhullet og ned på gata og ned i Såsund. Vannet rant ned i sjøen, og sjøen steg og steg til mer enn halve byen lå under vann. I begynnelsen var det vått og ubehagelig i Såsund, men folk vender seg til alt. De måtte selvfølgelig skaffe seg dykkedrakter, sånne som man kan gå ned på sjøbunnen med. De laget luftbrønner, som de kunne gå til å hente luft og puste i. De byttet bilene ut med undervannsbåter, og ble boende i husene sine som før. I Uliksund, der er den syke sund, der er alle gubber unge, der er bomullsdotter tunge. Der beiter bilene på engen, der seiler båtene i sengen. Men ellers er det mestekjære, som det pleier være. I Uliksund, der er den dype sjøen grunn, der er alle svinger rake, der kalles framover tilbake. Der får man penger når man handler, der kalles rosinene for mandler. Men ellers er det mestekjære, som det pleier være. I byen Uliksund er allting annerledes. Husene har dører i stedet for vinduer, og vinduer i stedet for dører. I skobutikken selger de hatter, og sola går ned om morgenen i stedet for om kvelden. Der bor blant andre Rosaminde annerledes. Rosaminde i Uliksund er en katt som er en hund. Uliksund, som du vil se, er en by der alt kan skje. Ut og inn, og bak og fram, og opp og ned. Samsund er en liten by i Allemannsland. Gjennom byen renner en liten elv som heter Samsundelva. Langs elva går hovedgata Den gylne middelvei fram til Det gylne middeltorget. Midt på torget står en statue av byens grunnlegger, Olav Passeli. Torget ser ut som småbytorg flest, med kolonialen på den ene siden og fellesskolen på den andre. Ved siden av den ligger samfunnshuset der borgermester Sam Sammensurius bor. 1. mai samles det samstemte koret foran huset og synger Samsundsangen sammen.
I Samsund bor Kari Passeli. Hun kjent gjennom visa Ola Nordmanns lille Kari, middelveien 39. Hun har alt hva hun behøver. Passe med ruter, passe med kløver. Karer ull og spinner garn, og har passe mange barn. Lille Kari holder tritt med et gyldent gjennomsnitt. Hverken tårer eller latter har, hverken hjerte eller spar. Livet løper passe rolig i en gjennomsnittlig bolig. Søvnige Syver sov på sitt øre. For trøtt til å se, for trøtt til å høre. 17 personer skyter med krutt. 17 personer skyter salutt. Syver han sover, jevnt og trutt. På Syvsovertorget i Dormsund står det en statue som forestiller Ole Lukkøye. I Dormsund ligger alle og sover. Alle utenom noen få som går i søvne. Husene og trærne ser også ut til å sove. Nå og da ringer det en vekkeklokke som noen har stilt ved en feiltagelse. Men ingen hører når den ringer. Alle bare snorker videre. I Dormsund blir ingen forkjøla, men det faktisk noen som syke der. Det de som lider av søvnløshet, de som ikke får sove. Det en forferdelig sykdom. Neppesund hovedstaden i allemannsland. Neppesund en stor by. Den stor og blir større dag for dag. Den blir større fordi det blir bygd nye hus. Menneskene blir i stedet mindre og mindre. Det virker i hvert fall slik av og til. Når det blir flere og høyere hus, så virker menneskene mindre. Noen hus i Neppesund lange og smale, og noen høye som tårn. 10 etasjer høye. I et slikt tårnhus bor Krakkelspetakkel, og i et annet slikt hus bor kusine Praline, hun som har røde roser på rullegardinen sin. I rullegardinen et lite hull, og hvis man titter ut om kvelden kan man se stjernene. Av og til kan man også se månen, men noen kvelder, når det skyer på himmelen, ser man hverken måne eller stjerner. Da ser man bare det røde skiltet til rullekaka konditori på den andre siden av gata. Hoppe, hoppe, langbok bort til Kina. Hvis vi bare orker, tror jeg at vi kan. Hoppe, hoppe, langbok hele veien lang. Hoppe, hoppe, langbok hjemmesang. Hoppe, hoppe, langbok tre og tre. Har man bare øyne, kan man se. Har man bare ører, kan man høre. Har man bare ben, så kan man hoppe høyt. Hoppe, hoppe, langbok hele veien lang. Hoppe, hoppe, langbok hjemmesang. Hoppe, hoppe, langbok fire og fire. Livet langt bedre enn de sier. Har man bare munn, så kan man synge. Har man bare hals, så kan man nok gi hals. Hoppe, hoppe, langbok hele veien lang. Hoppe, hoppe, langbok hjemmesang.
Ja, det var bakebolling hadde i byen Kransekaker lagd av gryn Og der bodde han med Margarete Melis Der la bolling og skulle sove I sin kransekak-alkove Mens deiene de hevet etter ham Bakebolling glad og yr Gikk hver dag til sin konfyr For å tenne opp med skåns og salte stenger Feide opp en annen lang Til en passe vinerstang Som holdt til 687 soldater Margarete hun sto I Hun var flyttig som en bi Med å prikke sine frokostvetekaker Hver en morgen klokka seks Sto hun opp og bakte kjeks Og penslet franske brød til bakerbolling Hun tjente der som livets brød 48 sesamfrø Og til jul fikk hun et smultring hull I gave Når om kvelden hun ble trøtt Så vår Margarete søtt I en sukkerskål med skjeen under øret Baker bolling glatt trøtt opp På sin høye kokostopp Og der nøt han roen I naturen Sola sank så rundt og rød Som et tyttebær på brød Og på himlen der hang månen Som et kremhorn Klatre ned du baker far Det sent og vinden tar Du kan bli forkjølt I alle dine tær små Da han endelig kom ned Fikk hans nese ikke fred Og av medisinen ble han bare verre Nå bakerbolling død Han har brent seg på et brød Og her ligger han begravet I en melhaug Margarete en tåre gråt Bollingsbåret den ble våt Og så la hun ned en krans av bittre mandler Bakeriet ble lagt ned Ingen kaker mer å se Margarete hun har sluttet sin servering Margarete gikk på dan Med en gris av marsipan I en vogn av mandel, kjeks og vete stenger Bakerbollings bakeri Både så en bok fikk I Og der sang han denne sang om bakerbolling Men en klar desembernatt Så kom Bollings lussekatt Og tok bokfinken som sang om bakerbolling Så hun var aldri blatt Men henne tok en gubbe Og puttet I sin frakk
sin frakk. En skilpadde forkledning, det var min drakt en kveld. Jeg traff først alle gjester da kvelden var på hell. Da kvelden var på hell. Thank you.